Yo! Hva skjer? Au! Velkommen til Hva skjer? Aktualitetsprogrammet, hvor jeg tar for meg de viktigste og de langt mindre viktige sakene som har skjedd i det siste, så at du slipper å følge med. Denne uka er nytt drama rundt Muskelbunten igjen, romansrykter rundt Oscar Westerlind og Norges første weed-café. Og dette er bare en smakebit på noe av det som har skjedd denne uka, så følg med for å finne ut hva som skjer. Og forresten, ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det fra før. Gjerne kommenter hvis det er saker du føler at jeg burde ta for meg. Og join Discorden, fordi der er det en kanal dedikert til akkurat dette showet. Her. Bli medlem på kanalen hvis du er ekstra kul. Da støtter du meg også, sånn at jeg kan potensielt abonnere og finne ut av noen rare plussaker og sånn. Men ok, nok skravling. La oss sjekke ut og finne ut hva som skjer. Startet denne ukas show med en ganske koselig nyhet. Det har nemlig vært et bryllup. Og kanskje det mest spesielle bryllupet i Norges historie. Else Kåss Furuseth har nemlig arrangert bryllup i Oslo Spektrum. Et arrangement hun har solgt billetter til i lang, lang tid, uten at hun har visst hvem hun skulle gifte seg med. Men nå er endelig mannen avslørt, og Else har offisielt gifta seg. Er det en glede for meg å høytidlig slå fast at dere har i dag valgt hverandre? Da kan dere kysse hverandre om dere vil. Wow! What? De kyssa! Wow! Hvorfor er Bjørn Eidsvåg prest? Er det, har han lov til det? Ja, Else gifta seg med en fyr som heter Tommy, en kokk fra Sandefjord. Virker som en veldig hyggelig fyr. Har ikke egentlig så mye annet å tilføye. Det var nok en fin fest i Oslo Spektrum. Jeg var der ikke selv, men det var 7500 folk som var der. Høydepunktet for min del var nok ikke hverken kysse eller det at Bjørn Eidsvåg var prest, men heller et ganske rart innslag med en kake. Ja, så en bra fest med andre ord. Det ser kult ut. Gratulerer, Else! Offisielt gift? Wow. Håper det måtte vare. Det finnes enorme mengder av kaféer i Oslo. Men jeg tror ingen kaféer i historien har vært like populær den første timen som den nye cannabis-kaféen som ble åpnet den 20. april. For ja, den karen her, Roar Michaelsen, åpnet en weed-kafé på selveste 420. Hvor han rett og slett bare solgte åpenlyst forskjellige typer cannabis. Og på litt over en time solgte han for 50 000 kroner. Og så kom politiet og stengte. Da er salget over, så dere kan trekke ut av kaféen. Tusen takk alle sammen for oppmøtet. Takk skal du ha. Norske tilstander er navnet på kaféen som åpnet på Bislett i Oslo lørdag formiddag. Flere hundre mennesker møtte opp. På menyen sto cannabis, cookies og brus. Brus? Hva slags brus? Det er jo klart at det var et planlagt opplegg fra Roar Michaelsen. Han er leder for Alliansen av rettighetsorientert ruspolitikk. Jeg tror ikke han ble sjokkert at politiet kom på døra, men ikke sant? Han skapte litt opptøyer da, og sikkert en del folk som fikser litt cannabis, som, ja. Men hele poenget hans med å åpne denne kaféen var rett og slett bare en ting: å skape debatt. Fordi det er jo selvfølgelig ulovlig med cannabis i Norge, og i hvert fall å selge det. Så politiet kom rett og slett inn og beslagla hele dritten. Ulovlig. VG møter en fornøyd kafégjest utenfor norske tilstander. Hva har du kjøpt? Cookies med noe ordentlig god cannabis, sier kjøperen, som ønsker å være anonym. Og de slapp unna med det også, fordi politiet vil ikke prioritere saker mot dem som i dag har kjøpt cannabis av Michaelsen. Så for alle stoners som rakk å møte opp tidlig, så var dette en helt perfekt dag. Fikk seg noe enkel weed uten at det gikk utover dem. Hva tenker du? Hadde du besøkt denne kaféen? Hva blir det neste? Burde vi legalisere weed? Jeg vet ikke. Kommenter akkurat hva du vil. Ja, det er bare gøy. Skape debatt. La oss skape debatt. Hurra. Du trodde du var ferdig å snakke om hasj? Nei, på ingen måte. Du skjønner, i Norge har vi et litt spesielt sted som heter Bergen. Der skjer det mye rart. Og siste nytt er som følger. Skoleelever skulle rydde søppel. Fant over et halvt kilo hasj. Kanskje de planlegger kafé der, og jeg vet ikke. Hele saken er ganske merkelig, egentlig. Ved Siglingavatnet, som er et populært turområde for hundeeiere, har skolen de to siste årene plukket over 250 poser med hundebæsj. Bergen moment, eller? Hæ? Hvorfor det, egentlig? Er det en del av pensum? Jeg vet ikke. Men det er jo bra at de plukker hundebæsj. Det er jo
flott? Nei, ah, ja. Jeg vet ikke. Det er Bergen. Men årets sur fikk en overraskende slutt da noen av elevene fant en pakke med rundt 600 gram hasj ved en parkeringsplass, skriver Bergensavisen. Det virker veldig mye. Våre elever sitter igjen med 1000 spørsmål etter opplevelsen. Og nå prøver vi å få politiet til å komme på skolen for å fortelle om hvordan de jobber med denne saken, sier lærer. Elevene trodde bare det var en pose, men det var det jo ikke. Konsistensen var hard. Derfor ringte elevens lærer politiet. Funnet noe lignende før? Nei, dette er ikke noe vi pleier å finne. Det er mest hundebæsj det går i der ute, hevder rektoren. Det er også 1000 spørsmål. Hvorfor plukker de så mye bæsj in the first place? Hvorfor er dette en del av pensum? Hvorfor kan ikke folk i Bergen bare plukke opp bæsjen sin selv? Har ikke de viktigere ting å gjøre? Og hvem er det som kaster fra seg denne posen? Er det en turgåer med bikkja som hadde bæsjepose i den ene lomma og weeden i den andre lomma? Og så bare kaster han feil? Jeg vet ikke, hva er det som foregår? Er det noen fra Bergen her? Jeg trenger en forklaring. Hjelp meg. Det er romanserykta rundt Oscar Westerlind igjen. Og noen gang er det en gigantisk søppelsekk av en nyhetsartikkel. Og den titel vi har lest en million ganger før, svarer på romanseryktene. Influenceren kobles til enda en kjendisdatter. Oh, wow, dette er spennende! Og jeg kødde ikke, jeg leste denne saken og måtte ærlig bare le. Fordi det er sånn, ja, hvem er Oscar Westerlind? Han har gjort mye tull og tøys, han har vært på alles lepper, han har... var han sammen med Sofie Lise, hæ? Han solgte muffins, eller bolla, eller hva det heter, Han ble jo single i fjor. Hvem er han sammen med? Han har vært på dateren. Blablabla. Han var sammen med henne her. Men så funket ikke det. Hvem er han sammen med nå? Og hun her, dama? Nei, det kan ikke være hun, for hun var jo med på et datingprogram etterpå. At this point har jeg brukt 3-4 minutter på å lese artikkelen. Og har enda ikke fått vite hva er kilden. Hvem er det som han er sammen med? Eller hvem er det som sier det? Eller hvor har det blitt offentliggjort? På Jodel. På Jodel. Det er ingen kilde annet enn at folk, anonyme folk, på Jodel, skriver om en jente som heter Bianca. Hvem er den nye dama til OW? Bianca? Han har hengt mye med Bianca Castro, så de jogger sammen, og de to gikk alene inn i leilighetsbygget hans. Sånn ser Bianca ut. Hurra. Tydeligvis datteren til Isabel Skolmen. Jeg vet ikke hvem det er. Jeg gidder litt alltid ikke å sjekke. Så seriøst er jeg ikke. Og så helt til slutt i saken. Har de prøvd å ta kontakt med de som kan faktisk gi et svar? Jeg skjønner ikke helt hvor disse ryktene kommer fra. Men det stemmer ikke, skriver Westerlind i en melding. Og Castro bekrefter det Westerlind sier. Vi er bare venner. Anette her brukte altså 3 år av livet sitt på en journalistutdanning. Fra sånn Volda eller noe. For å ende opp med å skrive ting som det her. Finne ting på Jodel og lagre til en sausartikkel. Og for all del, det kan jo godt hende at hun har helt rett. Og at de på Jodel har helt riktig. Og at Oscar bare dunker på med Bianca og bare er hemmelighetsfull. Kan godt hende. Men vi har jo sett før at det er bare tøys. Sannsynligvis. Men nei, hva slags rykter har du? Har du noe tid du har lyst til å dele? Kom igjen, kommenter. Bare gjør det. Dette kommentarfeltet er Jodel fra nå. Du vet hvordan alle fastfood-kjedene skryter av at de har så bra vegetar-alternativ? Vel, hvis du er vegetarianer, så vil jeg kanskje tenke meg om 2 ganger for jeg jafsa i meg en burger. Spesielt hvis du har tanker om å dra på Burger King. For denne karen her er forskrekket. Martin tror ikke han drar tilbake til Burger King med det første. Dette er en ganske crazy sak, som er litt lang. Men basically, fyren har vært vegetarianer i 7 år, ville for første gang teste vegetar-alternativ fra Burger King, gikk for en plant-based gourmet grill steakhouse meal. Det var veldig lang tid til. Og hvis du ser nøye etter, så ser du at på den burgeren så er det bacon. Og det må være plantebasert bacon, right? Det er en vegetarburger. Nei. Det er det på ingen måte. Etter en liten stund kom en av de ansatte bort til Martin og spurte hvorfor han hadde bestilt en burger med bacon. Jeg sa at det vel var plantebasert bacon, og da svarte den ansatte, nei, det har vi ikke hatt på en god stund. Og dette er det verste. Martin ba om å få pengene tilbake for burgeren. Det endte med at jeg fikk tilbake en 10-er i kassa for baconet de fjernet, sier han oppgitt. Du vet, Burger King sliter om dagen. De har, altså, ja, det er jo ikke sånn en verdensomspennende business som går med milliardoverskudd. Nei. Her, du kan få tilbake en 10-er, men ikke syt mer. Godt gammeldags eksempel på et luretriks der, altså, fra Burger King. Bare lag en vegetarburger og putt bacon på den. Det er bare en prank. De har gjort det med vilje for å drite ut vegetarianere. Helt sikkert. Vi skal til ukas lokalsak, hvor det er en mann som har kjøpt en kake. Helt normalt, tenker du? Nei. Fastsettebeltet for dette. Dette er en ride. Thor83 reagerte da han sjekket datoen.
Uheldig, men vi strakk oss langt, sier kjøpmannen. Både kunden og Rema-kjøpmannen er enige at varen aldri skulle vært solgt, men begge har forskjellige versjoner av hva som skjedde etterpå. Dette er en lang sak med masse spennende detaljer og twists and turns, men for å oppsummere det, så har Thor her kjøpt en kake, for han skulle ha kaffebesøk, to stykker med kake faktisk. Men når de åpnet kaka, så fant de ut at dette kan vi ikke spise. Jeg åpnet pakka og skulle til å skjære i kaka, men den var jo beinhard, tørr og fæl. Jeg måtte ha noe sterkere enn kniv for å komme gjennom den, forklarer han. Derfor sjekker de datostemplingen under. Til vår forskrekkelse står det jo 24. juli 2020. Altså, Rema, hva skjer? De har solgt en kake som har stått der siden covid-pandemien. Altså, hva er det som foregår? Men det blir bedre, fordi så trapper han opp i butikken dagen etterpå, og så sier han at han vil ha 100 kroner tilbake. Noe som er litt rart siden kaka kostet 74 kroner. Så han kom altså inn i butikken og ba om 26 kroner ekstra. Han kom inn til vår butikk, han satt, slo med kaka i bordet og ba om mer penger enn kaka kostet. Det er ikke sånn ting fungerer. Vanligvis får kunden beholde varen, pengene igjen og en blomst eller lignende som plaster på såret. Dersom man sier ifra på en ordentlig måte. Men i dette tilfellet opplevde vi det som vanskelig å komme til enighet. Samtidig kom han med trussel om at han ville gå til avisa dersom han ikke fikk de 100 kronene. Ødegården tok med seg kaka uten penger og hevder han ba om 100 kroner fordi han i ens ærend dro tilbake til butikken for å levere den gamle kaka. Jeg ba om mer penger fordi jeg måtte betale for bom og parkering. Det synes jeg var rimelig, sier han. Altså, dette er en helt fantastisk sak. Det er snakk om 74 kroner i utgangspunktet. Han vil ha 26 kroner ekstra. Du kunne ikke bare tatt med deg noe annet. Hvorfor har de en kake som har stått der i 4 år? Det er så mange ting her. Hva er det som foregår i Skien? Forklar. Diplomet for ukas mest cringe sak skal deles ut, og denne uka er det fotballtrener Jan Jønsson som vinner. Denne fyren har vært fotballtrener for Rosenborg og mange andre lag. Akkurat nå så er han trener for damelaget til Stabæk. Og da Vålerenga og Stabæk spilte kamp nylig, så var det helt på overtid. Vålerenga redda 3-2, så skjedde dette. Bra. Og der! Der var han! Ut på banen! Ja da! Det var uheld. Det var uheld. Helt sikkert. Nei, sorry. Min feil. Og så får han rødt kort. Selvfølgelig gjør han det. Du kan ikke gå ut på banen og takle. Du kan ikke det. Ja, gi henne en klem. Nei, ikke gi henne en klem. Gå bort. Gå ut. Ja, så liksom, det blir bare verre og verre. For det første, han kan ikke hoppe ut på banen på det viset. Så det er helt rett og rimelig. Han har ingenting der å gjøre. Helt rett og rimelig at han får et rødt kort. Åh, men det verste for meg er den klemmen, altså. Vi må ta en var-check på den, tror jeg. Ikke sant? Få rødt kort. Og der er hun. Ikke prøv å klemme hun. Det er så vondt. Nei! Nei, Jan Jønsson, det blir utestengelse. Jeg vet ikke om han får ekstra utestengelse på grunn av cringe. Hvis jeg var dommersjef, så hadde det nok blitt sånn. Men vi får så se hva det blir til. Det er spennende. Håper det går bra ellers. Jeg trodde helt ærlig at vi skulle klare å ha en episode uten å dra inn muskelbunten. Men selvfølgelig så har han igjen klart å toppe seg selv med en helt sånn fenomenalt absurd video. Og jeg sverger, folkens, denne videoen tar deg gjennom hele følelsesregisteret. Jeg personlig har ikke drikket på snart 11 år. Det er fordi jeg vet det er den farligste substansen for bruker og andre og samfunnsøkonomiske konsekvenser. Men jeg dømmer ikke andre mennesker som drikker alkohol. Nei. Problemet er hvis man gjør dumme ting som går ut over andre. Ja. Og folkens, nei er et nei. Wow. Vet ikke er også et nei. Wow. Vi må respektere kvinner. Respekter kvinner. Og motsatte kjønn, for de som liker det. Ja, det også. Jeg er ikke glad i kvinnefolk som har ligget mye rundt. Jeg liker det med lav bodycount. Høy bodycount og folk som damer som ligger mye rundt. Det er for meg et toalett, og jeg synes det er uattraktivt. Men likevel, respekter kvinner. Og det er greit å spørre, men ta nei for et nei. Og ta signaler. Hæ? Og vær 100% sikker. Ok, det er så mye å unpacke i den videoen. Altså, han har ikke drukket på 11 år. Kjempebra, fantastisk. Og så, respekter kvinner, helt nydelig. Wow, han må være statsminister, og så er de i toalett. Hvis du er kvinne med høy bodycount, du er dritt. Du er et dass, jeg liker deg ikke. Men respekter kvinner! Nei, nei, hva er det her? Helt ærlig, jeg tenkte jeg skulle alle ligge, men hele TikTok Norge har slengt seg på den her. Morten Leivestad har vært innom med noen ting å si. Kim Daniel har kommet med noen hot takes. Det skjer mye rart på TikTok, og muskelbunten, han er en maskin når det kommer til content. Noen ganger er det W, noen ganger er det L. Han får folk til å snakke. Og han har jo rett til sine egne meninger og sine preferanser. Men noen ganger kommer det ut litt rart. Ja, ytringsfriheten, eller hva?
Ok, folkens, vi på tur å gå tom for tid. Tusen takk for at du så denne utgaven av Hva skjer? Gjerne lik videoen hvis du synes det var gøy. Abonner på kanalen, det er faktisk påbudt her på kanalen. Du må også gjerne kommentere hvis du har noen takes rundt det vi har snakket om i dag. Eller hvis du har noen tips til hva jeg skal snakke om neste gang. Da burde du også joine Discorden, der har vi en egen server for alt som har med Hva skjer å gjøre. I tillegg, bli medlem, da er du superkul. Så regner jeg med at vi snakkes i neste utgave. Ok, tusen takk for meg.